Smurfine, jeg skal spille solo på juletrefesten. Vil du høre den? Jeg kan ikke noe musikk, Smurf. Kanskje senere. Jeg må legge presangene mine under treet. Ha det! Hei, Smurf. Vil du høre soloen min? Jeg hater soloer. Rolig nå, Smurfer. Pass på. Vær forsiktig. Rolig, heftig Smurf. Ikke så fort. Rolig. Hei, Smurfer. Vil du høre soloen? Ikke noe musikk, Smurf. Det burde du visst bedre. Gammelsmurfen sier at den store puddingen er en av de viktigste elementene i julefeiringen, og alle forstyrrelser som kan føre til at selv den minste dråpe blir søt. Ingen smurfer liker god musikk lenger. Vil du høre soloen min? Det var jammen en fin presang, Skøysmurf. En spesiell juleoverraskelse. Alle skal få en. Har du laget din? Hæ? Jeg har skrevet en julesolo. Vil du høre den? Vent litt, musikkesmurf. Vent! Det var ikke morsomt. Må vi lage en ny? Jeg gleder meg til den er ferdig. Det er den fineste puddingen jeg har laget. Jeg sølte ikke en eneste dråpe. Jeg vet at gammelsmurfen vil bli fornøyd med meg. Og jeg er helt sikker på at dem... Vil du høre soloen min nå? Flytt den litt høyere. Forsiktig med konglene. Litt lavere, smurfine. Ja, det er bra. Perfekt. Alle smurfene mine ser lykkelig ut. Dette kan bli den beste julefeiringen vi har hatt. Og helt siden da, på hver eneste julaften, har julenissen med det hvite skjegget sitt, den røde lua og store sekken reist rundt for å besøke barn over hele verden. For å gi oss gaver? Jeg elsker den historien, bestefar. Fins julenissen, bestefar? Vel, da jeg var liten gutt, vil, så var ikke julekvelden den samme uten ham, vet du. Julaften. Jeg hater helligdager. Men julen er den verste av dem alle. Bare tenk på de elendige blå smurfene der ute som lager de små presangene sine og velter seg julestemning og kjærlighet. Jeg vil ikke ha det. Vil ikke. Azrael, au! Din elendige katte. Jeg skal forvandle deg til et teppe som... Hva er dette for noe? Mors gamle oppskrift for å gjøre livet utholdelig. Perfekt! Akkurat hva jeg trenger for å ødelegge julen for smurfene. Som de skal lide. Og etter de er litt lenge nok, ødelegger de alle. En etter en. Bjelleklang, bjelleklang over sko og hei. Hør på bjellesmutterklang og blakken. Ikke ennå, grådig smurf. Jeg bare sjekket at den var ferdig, gammelsmurf. Nei, det gjorde du ikke det. Du snek deg til en bit for deg selv. Og det er egoistisk og usmurfete. Glupsmurf. Det er 99 andre smurfer i tillegg til deg. Og vi... Glupsmurf. Vi vil alle ha like mye av den store puddingen. Glupsmurf! Takk. Vel, som jeg sa, grådig smurf, den store puddingen er ikke ferdig før vi blander i den siste ingrediens. Mener du den siste valnøtten, gammelsmurf? Det stemmer, den siste nøtten. Mener du den store, gode, saftige, deilige som... Du har spist den! Beklager, gammelsmurf. Jeg klarte ikke å la være. Det er greit, grådig smurf. Jeg låner en ny valnøtt av ekornet. Bjelleklang, bjelleklang over skog og hei. Hør på bjellens muntre klang. Azrael, denne herlige oppskriften er ikke ferdig før vi blander i den siste ingrediensen. Kjære mors egen spesielle smak, rottevoksolje. Dette kjennes så godt, Azrael. Snart finnes ikke smurfer lenger. Jeg forstår ikke hva som er galt, Azrael. Jeg fulgte oppskriften til mor helt ned til siste. Ha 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 ha!
Slipp det ned, ekorn. Jeg har den, ja. Jeg har den, gammel smurf. Øynene mine er vist ikke så gode som de var før i tida. Takk, ekorn, og en riktig god jul. Nå er julen snart her, og de elendige små smurfene er der ute og synger og danser og ler. Det er nesten så jeg har lyst til å kaste opp. Hvis jeg bare kunne få tak i de råttende små smurfene. Hva nå? Hallo? Hvem er dere? Unnskyld oss, men sleden vår veltet opp. Bestefar vil ikke åpne øynene. Kan du hjelpe oss? Har du noen penger? Nei. Så forsvinn! Jeg er opptatt! Han var så slem! Ja, han var det. Kom, William. Vi finner noen andre som kan hjelpe oss. Nesen og nevøen min skulle vært her for lenge siden. Jeg burde aldri latt dem reise alene med bestefaren. Organiser letemannskapene! Ja, sør. Tror du bestefar har reist til himmelen, Gwen? Det går nok bra, William. Jeg håper noen vil hjelpe oss. For noen frekke små unger, Azrael. Avbryter meg midt i arbeidet. Nå skal vi se. Hvor var jeg hen da? Å, jeg tror dråper og slangespytt. Nei. Denne oppskriften går ikke. Smurfene, det må finnes en måte å knuse dem på. Hvem er du? Hvem jeg er ikke viktig. Det som er viktig er at jeg kan gi deg makt nok til å ødelegge alle de blå smurfene. Kan du? Hva koster det? Jeg vil ha de to barna som er forsvunnet i skogen. Kan jeg spørre hvorfor? Hevn! Bare hevn! Onkelen til barna, den snille lensmannen, blander seg alltid i affærene mine, rett og slett fordi han er så god. Gang på gang har han hindret de onde gjerningene mine. Og nå er jeg luta lei av de, men denne gangen skal jeg få han til å lide ved å kidnappe barna. Jeg ville selvfølgelig ha gjort det selv, men dessverre er det bare gjennom forræderi at jeg får min vilje. Det er der du kommer inn. Jeg skjønner. Hva med smurfene? Denne skriftrullen vil fortelle deg hvor du finner smurfelandsbyen og hva du gjør når du kommer dit. Ja, jeg drar med en gang. Barna først, så smurfene. Ja, selvfølgelig. Juhu, barn! Hvor kan de rakkerungene være hen? Juhu, barn! Hallo! Vi leter etter to forsvunne barn. Nevøen og niesen min, har du sett dem? Nei, det har jeg ikke. Det har skjedd en ulykke. Sleden til bestefaren deres veltet. Han er heldigvis uskadd, men vi kan ikke finne barna. De stakkars barna. Jeg skal selvfølgelig holde utsikt etter dem. Jeg tilbyr en belønning på 10 gullstykker til den som finner dem. 10 gull? Vel, det er generøst, men hovedsaken er selvfølgelig at de stakkars barna blir funnet. Jeg håper de har det bra. Vel, hold øynene åpne. Vi finner dem nok. Og en riktig god jul til deg, min gode mann. En riktig god jul, alle sammen. 10 gullstykker, hva? Kanskje vi kan få alt sammen, Azrael. Både smurfene og gullet. Joho, barn. Jeg er så redd, Gwen. Stakkars bestefar. Det går nok bra, Vil. Alt kommer sikkert til å bli bra. Glade jul, hellige jul. Glade jul. Shhh! Hør, gammel smurf! Det høres ut som... Barn! Ja, det var det jeg visste, gammel smurf. Jeg synes vi skulle... Hei, vent på meg! Ulver! Glade jul! Stopp, sier jeg! Nei! Dere må ikke skade disse barna. De er vennene våre. Forstår dere det? Det er julenissen. Jeg håper det. Flink gutt. Kom dere av gårde nå, venner. Vær så snill, bestefaren vår er skadet og trenger hjelp. Sleden vår veltet og... Hvor er han hen? Han er ved sleden. Eftesmurf og dere to, finn den sleden.
Ja, gammel Smurf! Smurfine, dra tilbake til landsbyen. Jeg trenger hjelp med disse barna. Ja, gammel Smurf! Så, barna mine, ta det nå med ro. Er du julenissen? Julenissen? Jeg? Taran, kom igjen! Beklager dette, Smurf. Ser du bestefar noe sted, Glum Smurf? Absolutt ikke, heftig Smurf. Men det har i hvert fall vært mange mennesker her. Vel, da drar vi tilbake og rapporterer det til gammel Smurf. Hei, heftig Smurf. Glum Smurf, se på det her. Hva står det, heftig Smurf? Hva det står er ikke poenget, kløne Smurf. Det viktige her er hva det betyr. Å, sett i gang nå! Guinevere og William, bestefar er uskadd, bli ved sleden. Jeg kommer tilbake, kjærlig hilsen onkel Edgar. Beskjeden er tydeligvis ikke ment for oss, men her er vi, tre små blå fyrer, ute i villmarken. Og hei, vent på meg! Poenget, Asrael, er å overlate barna til den fremmede, ødelegge smur for landsbyen, så føre letemannskapet til den fremmede og motta belønningen. Det er perfekt, Asrael. En plan laget i himmelen. Juhu! Barn! Bare vent til bestefar hører at vi så julenissen. Og alle hjelperne hans. All den deilige, nydelige puddingen, og jeg har ikke fått så mye som en... Grådig Smurf, ikke vær så egoistisk. Nå er det jul. Da skal man gi, ikke få. Og siden dere er så langt hjemme fra denne julen, så vil jeg gi dere denne lille gaven. Takk. Det var snilt av deg, julenisse. Hva er en julenisse? Så nydelig den er. Takk. Gammel Smurf, gammel Smurf! Jeg fant sleden, gammel Smurf. Det var et brev der, og det var fra onkeren deres. Han sa at bestefaren deres er uskadd, og jeg... Og han vil at dere begge skal bli ved sleden, for han kommer tilbake. Det var gode nyheter. Nå blir jeg så glad. Jeg gleder meg sånn til å se bestefar og onkelen vår. Kan vi få resten av pakkene våre før vi drar? Ja, selvfølgelig, William. Alle sammen. Jeg hater presanger. Og vær så snill, Smurf. Vær så snill. Dette er en liten sang vi synger hver jul. Den er veldig gammel og veldig sann. Godhet jager ondskapen sin vei. Godhet gjør det aldri trist og lei. Bli med og syng dere også, barn. Godhet jager ondskapen sin vei. Flott, enda høyere. Kom igjen, alle dere smurfer. Samle sammen litt ved, så skal vi lage et digert signalbål. Kan dere komme med? Ja! Nisse, hjelp oss! Stille, unger! Ellers får katten dere. Kom igjen, Asrael. Vi tar oss av smurfene senere. Gammel Smurf! Hva er det den slemme gargamel skal med de barna? Jeg vet ikke, smurfine, men han pønsker sikkert på noe. Hva skal vi gjøre, gammel Smurf? Det er bare én ting vi kan gjøre. Etter dem! Du må la oss gå. Hva skal de gjøre med oss? De er en hemmelighet. Gargamel! Som vi avtalte, er barna mine nå! Ja, selvfølgelig, selvfølgelig, som avtalt. Ta dem, ta dem. Mitt ord er så godt som gull. Ja, det er jeg sikker på. Den fremmede han kjenner jeg deg. Og nå, som avtalt, her har du det du trenger for å ødelegge smurfelandsbyen. Ja, overalt, barn, bli med den snille mannen. Jeg er sikker på at han har en fin julegave til dere begge. Det er sikkert. Kom igjen nå. Gammel Smurf, hvordan kan noen være så slem? Vel, nå er jeg nødt til å gå. En riktig god jul til dere, barn. Hva med landsbyen vår? Den forventer Jolle Smurf. Disse to barna kommer først. Endelig har jeg funnet dere smurfer. Kom ut og møt dere skjebne. Smurfer? Smurfer? Smurfer! De er borte, Asrael!
Men blåsidett, de kommer tilbake. Åh, herlige natt. Jeg begynner bare uten dem. Onde makter, nisser og trall, heksebrygg, en grønn parasol. Kom og riv ned smurfenes by. La alt være borte ved morgengry. Det virker! De vil bli sultne, hjemløse og utstøtte. Og nå skal jeg hente mine 10 gullstykker. Gledelig jul, smurfer. De kan ikke være langt unna, gammel smurf. Vi får holde litt avstand til vi vet hva han pønsker på. Hallo! Jeg fant barna. En skummel fremmed med kappe jaget de stakka små barna gjennom skogen. Å, nei! Jeg prøvde å redde dem, som jeg prøvde. Men den gale fyren tok nesten livet av meg. Hvilken vei gikk den skurken? Den veien, over isen og forbi de trærne. Kom igjen, menn! Vent, hva med belønningen min? De 10 gullstykkene med gull. Du skal få den når vi finner barna. Å, nei. Det var skuffende. Ja! En kontrakt er en kontrakt, og du har nettopp brutt vår. Jeg? Nei. Du misforstår. Du skjønner jeg skulle bare... Stille! Nå skal du bli med meg. Ja. Gjerne. Men jeg har andre ting. Ja, du skjønner det. Ja. Det er greit alt du sier. Hva som helst. Bare få dem vekk. Vær så snill. Etter deg, Gargamel. Ja. Svi, gammel smurf. Gargamel og Asrael gikk med dem. Og stakkars William. Stakkars Guinevere. Og stakkars Gargamel også. Stakkars Gargamel. Jeg klarer ikke gå et skritt lenger. Hvor fører du oss hen? Dette er et bra sted. Da trenger du ikke meg mer. Jo, tvert imot. En som er så ond som deg kan jeg alltid få brukt for i arbeidet mitt. Derfor skal du slå følge med meg og barna på det som jeg kaller den siste reisen. Vi klarer ikke å gå lenger. Vi skal ikke gå lenger, mitt kjære barn. Hvor fører du oss hen da? Hjem! Mitt hjem! Dere vil sikkert like det. Nei. Ingen drar før seremonien er over. Vær så snill, du skremmer meg. Du store ild som brenner mat. Før oss hjem i denne natt. Stopp, du må. Ja, stopp. Vær så snill. Jeg skal være snill. Jeg lover å være snill. Og smurfe meg, vi kom for sent. Ja, for sent. Kanskje ikke. Nei, kanskje ikke. Men gammel smurf, hva vil vi oss stille opp mot de onde kreftene der? Nå, det er en kraft som er større. Kjærlighetens kraft. Dere må synge, smurfer. Synge? Ja, syng som dere aldri har sunget før. Dere må tro som dere aldri har trodd før. Godhet jager ondskapen sin vei. Godhet gjør deg aldri trist og lei. Hei. Og hvis du tør å tro, så vil kjærligheten gro. Godhet jager ondskapen sin vei. Julenissen! Smurfene! Forsvinn, små plagånder! Dere tukler med krefter som dere ikke forstår. Hjelp, julenissen! Jeg advarer dere, smurfer, ikke bland dere! Godhet gjør deg aldri trist og lei. Store ild blir stor og gild. Barn, kan dere høre meg? Ja. Så syng med oss. Dere kjenner ordene. Det er deres eneste håp. Godhet gjør ondskapen sin vei. Godhet gjør deg aldri trist og lei. Stopp! Hold opp! Og hvis du tør å tro, så kommer kjærligheten grå. Godhet jager ondskapen sin vei. Syng alt dere orker! Godhet jager ondskapen sin vei. Du store ild, bli høy og gild. La ingen godhet komme inn. Du store ild, bli høy og gild. Merk av meg! Du også! Syng! Godhet, æsj! Godhet, åh, jeg hater det! Og hvis du tør å tro, så vil kjærligheten gå. Godhet jager
jager ondskapen sin vei. Stopp! Godhet jager ondskapen sin vei. Han er borte. Han er borte! Ja! William, Guinevere, hallo! Bestefar, onkel! Endelig fant vi dere! Mine kjære! Vi var så bekymret! Trygg og gode! Det sørget jeg for nå. Så hva er det belønningen? Ikke gi han noe! Åh? Han var slem mot oss! Sier du det? Neida. Jeg prøvde bare å lære dem å leve i skogen. Du vet da hvordan barn er. Vent! Ikke gjør han noe! Det er julaften! Da skal man jo tilgi! Til og med han? Til og med han. Ja, vel, da skal man tilgi, helt enig. Vel, nå må jeg gå, da. Det finnes ikke rettferdighet. Langt ifra! Julenissen reddet oss. Julenissen? Ja, og hjelperne hans. Og du vil aldri tro hva som skjedde. Julenissen, vel, til verden. Ha det, julenisse. God jul. Gledelig jul, alle sammen, og tusen takk. Vel, dette blir ikke mye til jul, hva, smurfer? Ingen presanger, ingen pudding, ingen trær. Ikke varme senger engang. Men vi har fremdeles det aller viktigste. Hver andre. Jeg synes akkurat det samme, gammel smurf. Jeg hater dette, men jeg føler meg bra. Hei, er det noen som vil høre soloen min? Jo, greit. Fyres! Smurf, hva skjedde nå? Sånn som jeg vet. Men kanskje alt er mulig. Selv mirakler. Ja!